Englebarn i tau av Paul Ler Salvesen. Kapittel 1 om å hate gym. De kalte meg for preste Paul på grunn av faren min. Jeg var den minste og tykkeste gutten i klassen. Det gjorde ikke så mye I timene. Da var det viktigst hva du kunne si. I timene satt alt som telte fra halsen opp. Ørene, øynene, munnen og hodet. Jeg klarte meg bra da, for hodet var I orden. Kan du gi oss svaret, Paul? Spurte læreren. Og så sa jeg det. Selv om jeg visste at det ikke hjalp I friminuttet. Fra halsen opp var alt I orden. Det var verre med det som var under. Og der finnes det du trenger I gymmen. Vet du hvordan gym lukter? Alt godt og mye vondt har en egen lukt. Jordbær, sjokolade, ferske boller, tannleger, sprøyter, spinatsuppe. Men det få ting som har så mange lukter som gym. Det lukter svette, bonevoks, såpe, sure sokker og deodoranter på en gang. Hver gang jeg kjenner en av de luktene, tenker jeg på gymtimene på skolen. Jeg kommer tilbake til benken I garderoben, til dusjen. Jeg står I ribbeveggen og strekker ut. Jeg hører lærerens fløyte, kanonballen som treffer et lår med et plask. Åh, som jeg hatet gym. Så redd jeg var for deg, gymlærer Wang. Jeg vet ikke hvor du nå. Du lever sikkert. Så mye surmelk og korn og vitaminer og tran som du har spist.